Nå er det all in igjen. Det er S konge her på Oscar. Det er Øyvind som har 8-5 suit, må treffe for å holde seg i livet av denne turneringen. Ja. Og det er ingen treff på floppen. Må altså ha en otter eller femmer, og der kommer det en otter på turn. Holder seg i livet. Her er den to ganger Norgesmesteren, og det gjør han også etter at river er delt en syver. Endrer ingenting, og det betyr at vi får en ny dobling og er tilbake på et liv nå med sine 10 000 chips.